Vi satte det opp samme år jeg kom, fyret ved Tornehamn. Båten behøvde lys, så de ikke gikk feil. Malmen skulle frem over Tornetresk, syv mil sjø, der vika var djup og farlig for åra og seg. Det var norskan som bygde de båten, åttring og femvøring mest. På vintern gikk Malmen på isen med slede og hest, med slede og hest. De sier at en løkta er tett.